Hjertelig velkommen til finale i pardans. Det blir en fin kveld her. Jeg håper at det sier at det er helt fullt i hallen, og dansegulvet er klart. Det første vi skal... Mitt navn er Margrethe Nordmoen, og jeg sitter i styret i Folkorg. Og jeg skal innlede denne delen til finalen da. Først så skal vi ha fram noen som er veldig viktige for at vi skal kunne arrangere festival. Fordi at hvis vi ikke får tak i noen dommere, så kan vi heller ikke arrangere denne fantastiske konkurranseformen. Så da vil jeg at vi skal ta godt imot den som er dommere i dans, altså pardans og lagdans. Det er Agnar Olsen, Anna Gjendem og Gro Marie Svidal. De skal få en gave fra Folkorg, og den består av en bok og noen lokale varer. Smaksprøver av forskjellige ting. Og så er det fra lokal arrangør en kopp fra Kultivator, og ikke minst et par hjemmestrikkevøtter. Og den er det altså strikket av tevlingsleder Kristin Teigen Stasviken. Så den kan jeg være med på. Så da skal dere få motta gavene, og en fantastisk stor applaus. Ønsker dem lykke til med den jobben de skal sette i gang med nå. De skal da få vandre rundt og ta plass oppe der. Finalen i pardans gjennomføres på denne måten her at para skal selvsagt danse her nede på gulvet. Og den skal danse 4 danser da. Og så er det et hit med mazurka og et med pols som er inni der da, så vi får til det. Men først skal jeg introdusere musikere som skal spille litt annet her. Det er Hans og Øyvind Sandum. Her. Så er det Helge Brøndbo Plassen og Gunn Synnøve Brøndbo. Den første dansen som kommer, det er en vals. Og det er de spiller litt sånn annet her nå i finalen. Det er en vals, og det er Møymålvalsen, som Hans og Even spiller. Og etterpå så kommer en reinlender, og det er reinlender etter Martin Bremryn fra Folldal, fra Gunn og Hans. Helge, unnskyld, så lett kan det gå. Ha Helge og Hans, ja. Dette er Helge og dette er Hans. Nå skal vi klare det. Og deretter så kommer mazurka-hitet, og det er 4 par som danser mazurka, og det er Hans og Even som spiller etter midtdøren, mazurka, og så kommer det da et pols-hit, og det er 2 polspar, og det er polsen Karolina Vikrund, en tradd-pols fra Røros. Og til slutt så blir det en polka, men Hans og Øyvind, og det er Martnas liv, som Hans har komponert sammen med Henning Grindstuen. Var det riktig nå? Da skal de få ta godt imot finalister, og da leser jeg dem opp etter det nummeret de har på ryggen. Så kommer de her inn fra bak her og fram her, så gi dem plass imellom her. Par nummer 1, Anne Louise Drevdal, Tormod Øvrebø. Par nummer 2, Janne Katrin Hagen, Thomas Nilsen. Nummer 3, Ragnhild Bjørke Bassbotten, Vilde Ellegard Vesteng. Par nummer 4, Sigrun Odde og Ingebjørg Sandum. Par nummer 5, Silja
Maria Lis Strisse, Marius Vestling. Og par nummer 6. Solveig Brekke Haukenes, Ole Nilsen. Da det sånn at start nummer 1, 2, 3 og 4 i Masurka-hite, og par nummer 5 og 6 i Pods-hite. Da ønsker vi dere lykke til og nyt kvelden. Sett i gang musikken. Nei, dommere klare der, ja. Ta med tomler opp. Lykke til!